God morgen! Good morning! Vi har nettopp kjørt farmor til legen. Og nå skal Guro kjøre meg på jobb. Og så har hun et par småting hun skal se om hun kan... Jeg skal på pannebåndjakt. Det er det jeg skal. Jeg fant det ikke i går, så nå skal jeg finne det i dag. Ja, det... Ja. Så Guro skal ha på varmåsporten du hadde tenkt å prøve på? Ja, der vet jeg i hvert fall at de hadde det forrige gang jeg var der, så da tenkte jeg at da drar jeg heller dit med en gang enn at, ja. Lurt. At jeg skal drive og kjøre rundt til alle kjøpesenteret i hele Moss, liksom. Ja. For da vet jeg at de hadde det ikke på Nille på Ryggesenteret, for der var jeg jo i går. Ja. Det går an å kanskje ta oss og... Nå skal jeg si sånn som noen av de kundene mine sier, men... Fordi jeg skjønner ikke hvorfor de ikke har varer som på en måte... Stå på forsiden av kundeavisen deres, liksom. Det kan jo være at de er utsolgt, da. Nei, for det var ikke noe plass til det i det hele tatt. De hadde noe vanter, og det lå i en sånn liten eske rett ved kassa, liksom. Ok. Ja, nei. Nå glemmer jeg helt hva jeg skulle si. Jo, Guro skal også se om hun finner et par ting som vi trenger til en Halloween DIY-video. Oh yes. Når er det Staples? Jeg tror den har åpnet. Jeg tror den åpner 8 eller 9. Ja, men da kan jeg jo dra innom der nå. Ja. For da bruker jeg litt tid før på Mossporten åpner på 10. Åpner ikke Mossporten 9? Nei, 10. Ja. Det stenger 9. Det stenger 9, ja, det var det det var. Så i går så var Guro skikkelig flink. Hun fikk planlagt hele november og hele desember. Jeg fikk planlagt, du var der, du også. Ja, jeg satt og skrev blogginnlegg, ja, men jeg synes ikke akkurat det at jeg bidro veldig mye til... Ok, oh, jeg gjorde alt. I'm great! Yes. Så, altså bloggmess må jo bli litt sånn der, det kan hende noe forandrer seg etter hvert. Ja, ja. Det kommer jo litt an på om vi kommer på andre ting, eller om noe dukker opp som vi blir sånn, oi, det bør vi ta oss og... Men det blir jo en del blogginnlegg og sånne ting også, det kan jo være ting vi kan bare skrive blogginnlegg om, for eksempel. Selv om... Alle videoene skal ut på bloggen, og det blir mye å skrive, men det vi bør gjøre, for det jeg og Guro har tenkt å gjøre, vi har tenkt å være sleipe, fordi at, vi skal jo til, nå sliter jeg, vi skal jo til London i slutten av november, og forrige gang så hadde vi så jævlig bra internett på hotellet i London, så det jeg og Guro har tenkt å gjøre er at vi har tenkt å prøve å ha en del videoer ferdig redigert når vi drar til London, og hvis internett er like bra, så skal vi laste. Men altså, for vi skal vel bo på samme hotell som vi gjorde forrige gang, skal ikke det? Skal... Nei, vi skal jo bo på Hilton. Ja, og Hilton kan jo ikke ha dårlig... Nei, kom igjen Hilton, det kan du ikke. Kan ikke ha dårlig internett på Hilton. Nei, så derfor så... Men uansett så må vi jo begynne å filme en del av bloggmessvideoene nå, fordi at vi kan jo ikke ha... Hva heter det? Vi kan ikke ha, altså vi, siden det er så mange, så må vi på en måte være litt tidlig ute med dem. Og det jeg synes vi skal gjøre er at etter hvert som den blir ferdig redigert, at vi bare skal skrive blogginnlegget, sånn at vi kan, ja, sånn at det er klart også da. Ja. For det blir sikkert en del jobbing på hvert fall meg i desember, og da er det veldig greit å kunne, kunne ha ting klart, altså vi bare kan legge ut det på morgenen før vi drar på jobb. Ja. Så da, ja da, ferdig. Og november er også ferdig planlagt. Og det er også litt greit. Ja. Så da vet vi hva vi må filme og hva vi ikke får filme før litt nærmere. Nå er det bare til å finne sånn... I november så er også mat på lørdag videoene tilbake, fast. Yes. Og det samme, det blir også mat på lørdag videoer i desember. Bare da blir det selvfølgelig litt juletema da. Har Venke kommet alt da? Nå er det jul igjen, som det heter. Jeg har fått pakker fra eBay i dag. Jeg mistenker at det er kitchen gadgets. Det er så suspicious. Ja. Det er sånn ananas... Ja. Sånn sirkel. Jeg vet ikke hva det heter. Ananaskutter heter det. Ja. Og så... Ja! Og det her er sånn... Det her til vannmelon, er det ikke? Jo, det er til melon. Sånn at du liksom på en måte kan skjære biter og ta dem opp, da.
Kult. Så den håper jeg funker. På Google sin skyld, for jeg liker ikke vannmelon, men... Jeg har bestilt et par andre ting også, så det har ikke fått alt enda. Ja, det her er noe av sånn som vi har prøvd før, bare at vi skal liksom lage sånne blomster, da. Kult. Det blir spennende å se om det funker, da. Ja, men nå må jeg gå på jobb. Ok. Jeg fant endelig pannebånd jeg lette etter på Nille. Nille Mossporten hadde. Og den kostet 25 kroner. Det er utrolig bra pris, egentlig. Så, ja da. Og så kjøpte jeg meg også en t-skjorte som jeg tenkte å bruke som pysj. Og den her hadde jo egentlig passet veldig fint til Pia. Fordi jeg ser jo for meg at det her er en panda, er det ikke det? I don't know. Men den kostet 50 kroner, og så kjøpte jeg den i XL, tror jeg. Ja. Så den er jo for stor, men jeg skal bruke den som pysj. Og pysj er greit at det er litt sånn stor i størrelsen. Og så var jeg innom Fretex, for jeg skulle ha tak i noen kostymer til Halloween. Og da fant jeg den kjolen her. Det er ikke kostyme, da. Men jeg bare synes den var så utrolig fin. Og jeg gjør kjoler ute, jeg klarte ikke å være. Da er jeg snart på Framnes. Jeg skal få gå Framnes Alby med mamma. Jeg brukte mye kortere tid hit enn det jeg hadde planlagt, så jeg er her sånn, i hvert fall kvarter før hun kommer til å være her. Men, jeg skjønner ikke hvorfor jeg gikk så fort nå, for at forrige gang jeg gikk hit så brukte jeg i hvert fall 10, hvis ikke 15 minutter mer enn det jeg gjorde nå. Men det gikk en litt annen vei, som kanskje var kortere da. Hvem vet. Men, ut på tur. Det er mørkt, og jeg får en skygge der. Nå har jeg ikke en skygge. Ish. Pia har vært på personalmøte i dag. Jeg har vært en tur hos Kent og Kristine. Det var veldig hyggelig. Vi så på... Først så vi på fødestua. På 5. Det er veldig koselig. Det er en veldig koselig serie. Det eneste som er der omtrent, det er jo damer som skriker fordi de føder. Men det er en veldig koselig serie så fort ungene er ute og du ser liksom, åh, blir lagt. Jeg er litt sånn der, de er veldig klissete når de kommer ut. Og jeg skjønner, det høres helt teit ut, for det er jo bare nydelig. Men den, særlig den ene som kom ut på det programmet vi satt og så på i dag, var veldig klissete. Men sånn er det jo. Og så vi på, ble vi sittende og se på Gift ved første øyeblikk, eller øyekast, eller hva det heter for noe. Det er også et, egentlig et ganske morsomt konsept. Hadde ikke vært for at jeg allerede hadde treffet drømmefilmen min, så kanskje jeg skulle ha meldt meg på noe sånt noen gang. Hvem vet. Ja. Så det er det vi har gjort i kveld. Nå skal Pia få lov til å gå og legge seg. Hun skal jo opp på jobb i morgen. Jeg skal opp og kjøre henne, så skal jeg være med farmor ute og kjøpe telefon. Det blir en artig ting. Jeg skal prøve å få tak i en sånn... jeg glemmer hele tiden hva den heter. Doro-telefon. Er det den heter, Pia? Mm. Ja. For vi kjøpte en sånn... Eller bestefar kjøpte seg en sånn her for litt siden. Og jeg tenker at det kan være en veldig fin telefon til henne også. Så skal vi se om vi får tak i en sånn, da. Så... Og i morgen er det bare 4 dager til kjæresten min kommer. Bare sånn at det er sagt. Nei, men dere får ha god natt. Sov godt. Tusen takk for at dere så på i dag. Og så ses vi i morgen. Natt da.